Hei, jeg heter Morten Krogvold og fotograf. I august så skal jeg reise rundt i Norge og fotografere folk i sine stuer. Og det skal ende opp i en fotoutstilling for IKEA. Og når jeg sier stuer, så mener jeg ikke den perfekte stuen. Alle slags type rom. Og da fotograferer jeg familien eller enkeltpersoner med hunder og katter eller hva det er. Og blir du valgt ut til dette, så skal du få et stort signert bilde som jeg har tatt, som du kan henge på veggen i nettopp din stue. Vi skal ha det hyggelig sammen, og så håper jeg vi ses.